Dere er flinke å klappe. Kjære SV-ere og kjære Audun. I går så satt jeg på kontoret mitt og så på streaminga av talen din, og den var god. Og la meg si det med en gang. SV er viktigere enn dere, enn jeg egentlig tror at dere skjønner at dere er i den regjeringa dere sitter. Så lar vi det henge der. Jeg har lyst til å takke for at jeg får lov å stå her i dag og helse dere. Jeg helser dere på vegne av snart 900 000 LO-medlemmer som skal mobilisere for en rødgrønn valgseier i september. Og en ting som vi ikke liker i LO, det er å tape. For oss i LO så er det ikke tvil om hva slags regjering vi ønsker. I fem år, fra 2001 til 2005, så hadde vi en regjering som jobbet mot oss og ikke med oss. Nå har vi snart åtte år med en regjering som jobber med oss. Vi har fått drahjelp, vi har vunnet sak etter sak. Sist i går, da haglet det med saker i statsråd. Det var helt utrolig. Jeg mistet oversikten. Det er helt sant. Det kom sjømatmelding, og det kom vedtak i forhold til deltid, og det kom kollektiv søksmålsrett, og det kom to uker med pappapermisjon. Altså, det var bare helt fantastisk. Og sist, men ikke minst, så la Kristin fram stortingsmeldingen om kvalitet og mangfold i skolen, der det ble varslet at teoritrøtte yrkesfagelever nå skal få bedre muligheter til å kombinere teori og praksis. Det var jubel i LO. Kjære venner, i år er det 100 år siden kvinnfolkene fikk stemmerett. Det var en enorm seier for de kreftene som jobbet for likestilling mellom kvinner og menn. Og det har alltid vært en selvfølge i arbeiderbevegelsen at vi har gått i spissen i forhold til likestilling. Men vi er ikke i mål. Vi er ikke i mål når vi hører at det er bedrifter som betaler pappaen bonus for at de ikke skal ta ut pappapermisjonen. Dette må vi jobbe i lag om og motkjempe. Derfor, Inga Marte, er det noe som holder på å ramle ned? Det ser ut som det går bra. Derfor, Inga Marte, så syns vi at det var kjempeflott at du gikk så tydelig ut, og du der... Nei, han kjører han tilbake igjen. Begynner jeg å bli nervøs. Han Audun sier dere skal sette dere ned og slappe av. Jeg sier enda en gang, Inga Marte, det var kjempebra at du gikk ut og var så tydelig på 8. mars som du var, og sa fra om konsekvensene for norske kvinnfolk når de velger bort arbeid. Det støtter vi deg helt og fullt på. LO har i årevis kjempet imot ufrivillig deltid. Men vi har også vært veldig tydelige på at det er ikke bare ufrivillig deltid som er problemet. All deltid gjør kvinnfolk til reservearbeidskraft. Frihet, det får vi gjennom å være økonomisk uavhengig. Og hvordan oppnår vi det? Jo, det oppnår vi gjennom arbeid. Så derfor er vi
kjempeglad for at dere så tydelige på dette. De som i opposisjon i dag, de håper å kunne reversere veldig mye av det denne regjeringen har fått til. Høyre sier nå at de vil fjerne hele fedrekvoten. Foreldrene skal ha valgfrihet. De vil liberalisere arbeidstidsbestemmelsene. De sier at deltid av forbigående karakter. De sier at midlertidige ansettelser porten inn i arbeidslivet. Jeg lurer på hvor mange porter disse damene i helsesektoren skal være nødt til å gå inn. I forrige uke så prøvde jeg å få Erna Solberg på banen. Og få henne til å svare på hva mener de om viktige spørsmål i arbeidslivet. Hva hun svarte da? Ja, hun sa at du slenger ut påstander uten å være konkret, og du driver med skremselspropaganda. Kjære venner, vi er nødt til å få Høyre-lederen på banen og snakke arbeidslivspolitikk. Det har ikke hun gjort siden i 2009. Hun ikke ute i det offentlige rom. Hun sender ut sersjantene sine, og hva vi skal tro på av det de sier, ja, det vet ikke jeg. For den ene side ene, og den andre side andre. De skyter opp prøveballonger og tar dem ned selv når de ser at det blir for ekstremt. Vi har jobbet i 8 år i lag med dere for å finne nye tiltak mot sosial dumping, for å finne tiltak for et bedre arbeidsliv, og jeg mener at vi har lyktes. Det betyr ikke at det ikke foregår sosial dumping, og at mange har uverdige arbeidsforhold. Det ulovligheter og grums i arbeidslivet. Det tror jeg at det alltid kommer til å være. Men vi kan jobbe i lag for å bekjempe dette. Det har vi vist gjennom 8 år, og det kommer vi også til å kunne vise når dere opprettholder makten etter valget til høsten. Høyre forteller oss at når det gjelder sosial dumping, så har de stemt for 19 av 24 tiltak som regjeringen foreslo. Men det de har gått imot, det noe av de viktigste tiltakene, sånn som solidaransvar, sånn som innsynsrett for tillitsvalgte, og det de var aller mest opptatt ut av da proposisjonen ble lagt frem i Stortinget, gjett hva det var? Jo, det var å få til unntaksbestemmelser i forhold til likebehandlingen av folk i arbeidslivet. I går så gikk den kollektive søksmålsretten i forhold til innleie arbeidskraft gjennom i statsråd. Enda et viktig verktøy for å bekjempe ulikheter i arbeidslivet. Vi takker og bukker. Dette tydelig forskjeller på et rødgrønt regime og et blått regime. Jeg kan ikke unnlate å også si noe om EØS. Jeg hørte at Rolf Jørn hadde gjort det i går. Jeg har også lyst til å gjøre det, og jeg har lyst til å gjøre det i forhold til arbeidslivet. Vi ser nå at sak etter sak når det gjelder sosial dumping, det klarer vi å bekjempe innenfor EØS-avtalen. Og de som ønsker fri flyt, de slås tilbake gang etter gang. Og jeg har lyst til å synliggjøre noen eksempler på det. Arbeidsgiveren ba ESA om støtte i kampen imot ID-kort i byggebransjen. De ble sendt hjem med uforrettet sak. Så tok de hele ILO 94 til ESA og måtte snu i døra. Nylig så vant LO, eller det var nå egentlig staten som vant, men LO var partshjelp. De vant saker imot verftene og NHO i Høyesterett. De slo entydig fast hva som kan allmenngjøres i tariffavtalen.
Nylig så fikk vi oss, ga også ILO klare signaler i forhold til EF-domstolen i Laval-Vaxholm-saken. De sier at det brudd på ILO-konvensjonene, og de har sågar gått så langt at de har bedt om at LO Sverige skal få tilbake betalt de kostnadene som de hadde i forbindelse med denne saken. Samtidig så utvikler vi hele tiden virkemidler som hindrer sosial dumping, og det gjør vi innenfor EØS-avtalen. Vi er nå i ferd med å få på plass en handlingsplan 3, som også tar for seg nye bransjer. Dette er viktig for oss. Og hør, gode kamerater, og nå snakker jeg ikke bare til dere, jeg snakker også til Arbeiderpartiet. Vi må ikke gjøre valgkampen nå til en dragkamp imellom de rødgrønne partiene. Jeg er livredd for det. Det vi er nødt til å bruke kreftene på, det er å synliggjøre forskjellene på det de rødgrønne kan utrette, og det blå når det gjelder arbeidslivspolitikk. Da er jeg helt sikker på at vi kommer til å klare å vinne valget til høsten. Og når vi har klart det, ja, så må dere gjerne diskutere uenighetene deres. Høyre har skjønt at folk i Norge ikke ønsker seg mer høyrepolitikk. Derfor har de lært av moderatene. Det hørte vi også her i morges, når dere hadde hilsning fra venstren i Sverige. De har utstyrt seg med en mye mjukere linje, og i Sverige så lyktes de med å fremstille en brutal blå politikk som både fløyelsmyk og nesten rød. Det samme er de i ferd med å gjøre her i Norge. Og da må vi lokke dem ut på banen. Det er flere som nå har skrevet bøker, både om blå kopier og om blå mandager. Les dem. Det er viktig å bruke eksemplene fra Sverige i den valgkampen som vi går inn i. Og så, som Audun var veldig tydelig på, Høyre har ikke tenkt å regjere alene. Hva hjelper det om Torbjørn Røe Isaksen nå går ut og avlyser og liberaliserer arbeidsmiljøloven hvis at Høyre kan gi dette bort som en seier til FRP i regjeringsforhandlingen som de har tenkt å føre. For oss så mener vi at velgerne har krav på å få vite hva høyresiden vil i forhold til arbeidslivspolitikk. Det har våre 900 000 medlemmer krav på å få vite når de går til stemmeurnen til høsten, og vi skal sørge for at de får vite det. De skal få vite forskjellen på rød-grønn politikk og blå politikk, og så får de ta valget selv. Så jeg ønsker dere fortsatt et godt landsmøte, og ikke minst et godt valg til høsten.